Da vi inne I Pot Limit Omaha-rommet. Det startet med 240 stykker. Nå det så vidt over 100 igjen. La oss se om vi klarer å få noen av dem I tallet. Ja, da det altså Pot Limit Omaha, og hvem det mer vi kan få litt informasjon om hvordan å spille Pot Limit Omaha enn en dobbelt Norgesmester I øvelsen? Sondre, hvordan går dette I dag da? Det går ikke så veldig bra foreløpig. Vi har under startstek. Under startstek, og det da... Ikke noe å juble for. Under halv average. Under 50.000, under halv average. Cirka en tredjedels average. Ja. Du har kommet tilbake fra verre posisjoner før, eller? Det har vi. Hva vi spiller for nå, da? Vi har... Fire lave kort, da gjør vi sånn. Da gjør vi sånn. Da lærte vi det av mesteren, at fire lave kort I forskjellige suits, det gidder vi ikke å spille. Nei. Ikke enda. Ikke enda. Ikke med 40K. 300K, så spiller vi. Da spiller du det. For det var ikke så hakkanes gærlig egentlig, med litt mer skjetong I. Nei, nei. Mer skjetong, så spiller vi. Double average, så spiller du den. Triple average, så spiller vi alt. Men dette bordet, det rett og slett at du har en litt off-dag, eller har du faktisk møtt på litt motstand her? Jeg har sittet og sett United Liverpool, så jeg har ikke spilt potter på 2,5 timer, så jeg ble flyttet hit rett før nattpause. Hvordan gikk den fotballkampen? Hvilket rødt lag var du på? Det gikk veldig bra. Det gikk veldig bra, så det var verdt det. Det var verdt det. Ja, det godt å høre. At det gikk I hvert fall din vei på en arena I dag, og så kan du jo fortsatt snu på denne. Det var jo noen som måtte snu den kampen nå, så vidt jeg skjønte. Det var det. Så det bare å gjøre som de andre gutta har gjort I dag, da. Vi får være tålmodige, for en gang skyld. Ja. Men her, vi jo fortsatt med I hånda. Det vi. Nå får vi se hva som skjer. Det ser jo ut som nøtt. Det var det. Nøtt er deilig. Det som du skal spille nøtt. Det som du skal spille nøtt. Dette mye å håpe på betalt. Ja, og der, men det her det, nå snakker vi litt karma, for du jo ikke United-fan. Nei. Men du heller ikke sånn, du holder med andre lag fra Liverpool, du? Det gjør jeg. Det opprinnelige laget fra Liverpool. Ja. Faren og mora til Liverpool. Ja. Men hva tenker vi om Pot Limit Omaha I dag, da? Nei, jeg håper å overleve dagen, da. Det vel de fleste som... Første øvelsen I NM I år, eller? Ja, vinner det. Det det. Så... Hvis det mot formodning, for det du ser jo safe ut for øyeblikket I hvert fall. Hvis kortene med deg ut kvelden. Akkumulere litt chips her og der. Får vi en hånd igjen, gitt. Du må bli her, da. Jeg må bli her, da. Nå må jeg. Men hva det du har for? Får jeg være med og se, eller? Ja, og skal jeg ikke si noen ting? Jeg skal ikke si åh, eller noe, for da blir det så dårlig stemning, har jeg lært. Det lærte jeg I fjor. Da påvirker vi spillet, så vi skal koke fjells. Han har fire kort. 22-5. Nei, kål. Ha, skål, ok. Så tar vi kål. Oi. Ja. Jeg kan ikke bli tatt den. Jeg kan gå om, men det jo... Mye veksling, det mye store sesonger, for litt for mye store sesonger på bordet her, eller? Det har ikke vært så kjempestore potter nå, så det litt sånn ganske kontrollert spill for alle. Jeg husker jo hva du har, så jeg skjønner ikke hvorfor du ser på de kortene en gang I tid. Skulle ikke jeg ha sagt det, kanskje? Nei. Ja, du får bli her, Mattis. Dette her jo lett. PLO jo kjempelett. Det bare by, og så vinner du. Ja, du jeg Norgesmester for faen. Du jo Norgesmester, ja, du også. Men hva det Norgesmester men, I? Var PLO. I PLO? Ja, online. Å, herre, ja, men online teller online Norgesmester-titler ordentlig, Sandre? Sånn på ordentlig?
Ja, det spørsmål. Hvis det I stella for covid, så ja. Ja, hvis det I stella for covid, men bare det, ja. Det var ikke det. Bare I fjor? Nei, det noen år siden. Det var 2020. Det var covid-år, det. Ja, før covid. Det var online NM før covid stengte ned samfunnet. Ja, var ikke covid I mars 2020 da. Ok, vi sier det for din skyld da. Ja, det greit, det greit. Nei, men altså, potlim I domen da. Kjempelett spill. By, kaster alle seg. By når du har noe, kaster når du ikke har noe. Ja, og hvis du byr da, så kaster alle andre seg. Riktig. Deilig da. Lykke til da. Det noen da, som har så mye makt, at de kan bare si at nei, vi stanser det finalebordet her nå, for jeg skal spille PLO. Forstøl, hvordan, hva føler du, var det et bra valg? Ja, altså, jeg har ikke liksom fått til så mye her enda I PLO, men alle vi som var igjen hadde fortsatt lyst til å spille PLO der. Ja, det var ikke noe du bestemte, det var jo noe dere tre som satt igjen på bordet ble enige om, var det ikke det? Ja, det var noe vi ble enige om I fellesskap, for siden vi har en bra runde I 8 game, men så har jo alle lyst til å være med og kjempe I sammendrag, og da det smart å spille alle venn som man kan. Ja. Og jeg tenker, det jo litt kult med poker da. Altså hadde du sagt det I en NM-køppen I fotball, at vi gir ikke å spille annen gang, for vi skal ha lyst til å spille noe annet I tillegg. Det hadde ikke gått så bra. Men I poker så dette mulig å få til. Ja, det takt at det litt sånn fleksibilitet hos arrangøren, slik at spillerne kan få lov til å kommer min spill da ja. Og vi kan vel også si det sånn at dere tre som sitter igjen på 8-gamen alle sammen gode nok til å gå langt I PLO hvis vi litt sånn selvgode eller litt sånn dropper den norske ydmykheten ja, nå skal jeg ikke skryte på med å være en veldig god PLO-spiller nok mye bedre 8-game enn PLO men jeg har jo spilt litt PLO, så... Du har jo... Hvordan ligger han da? Du cirka på startstack, eller? Jeg har fortsatt cirka startstack, ha? Så... Har du... det sånn det var et liv to her også, var det det? Nei, jeg tror det bare ett liv I denne turneringen her, så... Akkurat. Nå har vel sånn 15 big blind cirka, så det bør skje nok. Vi kom jo inn veldig sent I turneringen da, så vi... Ja, så du jo litt bak når du starter opp? Ja, vi startet med 20 big blind bare, så ja. Det haster liksom å få noe god Og så ser jeg bort der at det sitter jo en gammel Norgesmester med... Det ser ut som fryktelig mye skjetonger der borte. Han har høynet nesten hver pott. Jeg fikk skjenk en gang, og da det SS konge dame dobbels ut. det nesten litt dårlig gjort. Han lukta det, selv om vi ikke hadde sett på kortet enda, så lukta han det at det var krytt her. Men du, dette her kan snu. Ja. Jeg har trua. Du må bare ha trua selv, og så vente på det rette øyeblikket, og så få det på, og så bare sanke inn. Det høres ut som en god plan. Og så snakkes vi igjen I morgen. Ja. Når du på finalebordet I PLO, og så tar vi det siste trinnene på ballen I 8-game, når det passer for alle sammen. Det høres veldig bra. Har vi en plan? Det en plan. Det bare å begynne å skjenke skjetonger, gutter. Så nå skal Morsel... Vi har gjort en avtale om finalebord. Vi må jo nesten bort og høre med Leite også, da. Ja, det jo... Det ikke noe tydelig om hvem som har mest skjetonger her. Nei, jeg har glidt bra, ja. Jeg har glidt bra? Ja, da. Altså, glidt bra, eller har vært bare veldig heldig med dårlig motstand? Jeg vil jo si at jeg har hatt veldig bra kortsnitt og treffet bra. Folk har kastet når jeg bløffet, fått betalt når jeg treffer, så... Ja, det jo sånn gode spillere gjør det da, ikke da? God oppskrift, så... Sånn, vinn mye når du vinner, og tap lite når du taper. Fått melket han kameraten her borte litt, da. Åh, deilig da. Men det fortsatt god stemning. Ja, det kjempebor. Og han som melkekuba, han smiler og blir jo glad, han også. Ja, det alltid, ja. På utsida, men han gråter inni seg. Ja, han gjør nok det, stakkars. Jeg har vært så ufyrstelig her at det... Mens tause Brigitte imellom her, du bare sitter her med lipsylen din og koser deg. Jeg koser meg med lipsylen selvfølgelig. Det jo min figur, det. Det gir meg mye glid, den. Ja, ja. Det jo sånn pocket rockets for et nytt ny mening rundt pokerbordet, ser jeg. Det helt riktig, helt riktig. Men du, det ikke første gangen du sitter ved et Omaha-bord, ikke? Alt relativt, men jeg har lagt på litt penger og skjetonger på bordet, ja. Har det.
du ser ut som du I good shape. Du har gått over average. Ja, 70 000 over average. Jeg ligger vel på 210 000 nå, så det, og average 137, så ja, selvfølgelig, det bra. Og så det jo bare masse å hente rett til siden av deg her. Ja, det kort vei, du skjønner noen det. Absolutt, veldig kort vei. Ja, men jeg tror det blir livet rundt bordet her fremover, hva sier du, Leite? At det blir... Livet rundt bordet, det ikke, ja, det ikke ferdig spilt dette bordet her. Absolutt ikke. Det god stemning. God stemning og lypsil og skjetonger, og dette blir bra, det. Det blir veldig bra. Lykke til. Tusen hjertelig takk. Alle sammen. Tusen takk. Også til melkekua. Takk, takk. Deilig det. Petter. Du har ikke kort. Hvordan skal du vinne skjetonger når du ikke har kortet, Petter? Det blir vanskelig, da. Uten du, du har jo greit. Du må jo ha hatt noe kort tidligere, siden du har skjetonger igjen. Da hadde jeg kort. Da kastet jeg meg. Kan ikke spille alle hender. Kan ikke spille alle hender. Men du spilte, det gikk ganske greit I heads-upen forleden dag. Du klar for semifinale. Gratulerer med det. Takk, takk, takk. Det moro. Og så har du jo, ser det som du I good shape og klarer å komme deg videre I PLO til dag 2, kanskje? Jeg håper det. Vi ja, litt under average fortsatt, men det ser bedre ut nå. Ja, men sånn rundt average, det kan bli mange ganger mer enn average før kvelden omme. Det kan det, det kan det. Sats på det da. Hva den store forskjellen på å spille heads-up kontra heads-up hold'em kontra fullt bord med PLO? Hvordan omstiller du deg til sånne ting? Nå, når du spiller heads up kan du jo spille nesten hver hånd, egentlig. Og Oma, så blir det litt sånn minusprosjekt å se alle flopper. Så du må rett og slett spille... Det høres dyrt ut I Oma ja, å se alle flopper. Ja, det koster penger. Eller kjøtonger da, I denne. Ja, ja. Du kastet den, ja. Ja, ikke noe vakkert syn. Leif-Edi, du kastet du også? Ja, jeg måtte det. Hvordan vil ligge greit da? Ja, jeg har jo hatt en overleid kortsnitt og fått en del bra hender som jeg har fått betalt litt for. Du, jeg fikk et immer godt tips av en kollega av deg, en også tidligere norgesmester I poker, Martin Leite. Han sa at det var lurt å vinne mye når du vinner, og tape lite når du taper. Ja, det er et faktisk et veldig godt råd. Og jeg har lyttet til det rådet to ganger I dag, hvor jeg klart å få doblet ut mot sett mot sett. Og deilig. Det er deilig når du har bedre sett enn det andre settet. Det veldig godt. Ja. Ja. Og sett, det tre like kort. Det tre like kort, ja. Ja. To på hånda og en I bordet. Ja, for hvis du hadde hatt omvendt, så hadde det... Tress. Ja, det veldig viktig å vite forskjellen på det? Nei. Så lenge du har tre like, tre like. Risikoen kanskje større for at en annen kunne ha hatt en av de vi manglet. Nå det en som sitter og ler godt her. Det Raimond, og han har jo vært på TV-bord før og drevet pokerskole for hele Norges befolkning. Raimond, hvordan det med pokerferdigheten I dag? Jeg skal komme bort til deg, Raimond. Jeg ser at du går for... dette ferskenfarge, eller...? Ja, vi prøver litt av hvert da. Du prøver å skjule de der skjetongene, for det nesten samme farge som genseren. Ja, for det ingen som ser hva jeg har, vet du. Nemlig. Ja. Det sånn taktisk smart. Ja, det psykologisk. Ja. Men du har jo ikke mest skjetonger rundt bordet her nå. Det har jeg ikke. Jeg kom jo nettopp til bordet da. Ja, du kom fra et sånt tapebord som ble brutt, og så ble du slengt inn her? Ja, det det. Jeg ble slengt inn sammen med proffa gutta. Proff, de store gutta? Ja, de store gutta. Hvordan føler du det går så langt da? Det har vært spilt to hender, så det har gått egentlig veldig bra, for jeg har kastet begge hendene. Så du har bare tapt blindene dine? Jeg har bare tatt blindene, så det ikke så gærent. Ja, men det jo bra til deg å være, å bare tappe blindene. Bare tappe blindene, plusspill for meg. Så du følger det samme rådet, tap lite når du taper. Ja, og vinn mye når du kan vinne mye. Og hva det du har for nå? Jeg lover ikke å si det til noen. Nei, det veldig bra. Men det her utrolig dårlig om og om. Så det må jeg nesten kaste. I hvert fall når han har reisa der borte. Ja, men det er til og med noe. Jeg så at den hånda... Da skulle du være god på å bløffe. Ja, men det så god jeg ikke enda, men... Du har ikke nok skjetonger til det heller. Nei, da, jo, det har jeg. Men vi må legge sånne hender. Ja. Vi kan ikke si hva det var for noe, for det fortsatt folk I hånda. Ja, vi kan ikke si det. Vi kan ikke si det, men
Men I Lilleblind der så må vi nok kaste sånne hender. Ja. Ja, vi må. For det, da du I dårlig posisjon også, ikke det? Det vel kanskje... Da du første til å prate etter flopp og sånn. Veldig dårlig posisjon da, og da... Og det litt bedre hender enn det for å være litt med, synes jeg. Mm. 2, 3, 4, 8 ja. Offsuit. Offsuit. Eller rainbow. Eller full regnbue, liksom. Ja, det Det var veldig små barn av regnbuen, den hånda der. Ja, det var det, altså. Det var lett kast, lett kast. Den hånda kunne du ha spilt I et av disse 8-game-spillene, hvor det omgjør en sånn lav hånd. Da hadde du vært god. Rass kunne vi spilt da. Ja. Hvorfor spiller du ikke rass I stedet? Nei, det, da skal jeg ha vært med før I dag, kanskje. Ja. Ja. Tenk på det til neste år, da. Ja, det skal jeg gjøre. Spille sånne turneringer hvor du skal ha dårlige hender. Jeg, tror, sikkert... jeg tror du en naturtalent der, Rømmo. Ja, jeg får mye dårlige hender. Ja. Gjør det. Du og jeg, vi skulle vært med der. Det har ja, vært gode. Det har vært jævlig gode. Oi, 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 oi. Dette her jo... Det ikke gærent. Kastet du den nå? Ja, ja. Gjorde det. Det skjønt. Ja. Det var... Stram spiller, vet du. Ja, du stram på mange måter, du. Ja, jeg det. Stram, herremann. Stram, herremann. Ja, da. Vi må velge kortet vi spiller nå. Velge våre kamper med omhu. Ja, ikke må... gå I fighten hver eneste gang. Nei, det dårlig omma. Ja. Det det. Men du, Raimond. Ja. Jeg tror ikke jeg skal forstyrre deg mer. Jeg tror du trenger å konsentrere deg om spillingen. For det tror jeg faktisk du trenger hvis du skal få redda dag to. Ja, vi... jeg gjør så godt jeg kan. Det pleier å være bra nok. Gjør det. Jeg har trua på deg. Tusen takk for det. Kjør på. Kjør, takk for det. Og nå det jo disse to tidligere intervjuobjektene. Det det blir jo feil å si at Petter ungdommen, men Leif Eddie jo I hvert fall en erfaren herremann. Nå det. Det jo full rainbow. Oi, nå ble det paring I bordet. Det alltid farlig når det blir paring I bordet. Det alltid farlig? Ja, det det. Som oftest det det. Men her det liksom ikke så veldig mye stridmuligheter eller noen ting. Okay. Det blir sjekket ned. Det ser som gamle karer tar det ned. Ja, denne, det kan jeg jo si så mye at denne hadde du vinner I, du klar over det? Ja, hadde jeg det. Du hadde jo to ganger. Ja, da hadde jeg vinner da. Ja, da hadde du vinner da. Jeg glemte han og alt, ja. Og du kongen I 3, så du minner lett. Ja, ja, det sånn det når TV-kamera kommer, da gjør man feil på feil på feil. Det jo helt tydelig. Men PLO, det et morsomt spill. Rundt et PLO-bord så finner du all slags mulig rare folk. Du finner skikkelig flinke pokerspillere, som Monica Vaka. Hei, Monica. Hallo, hallo. Som ikke så flinke I PLO, ser det ut som. Du altså, den der protektoren din jo omtrent like svær som... Stekken. Altså, gutta, nå må dere være litt greie her, synes jeg. Han ved siden av deg jo skikkelig grådig. Han har tatt alle sjetongene, eller? Ja, han har vært og tatt en del av mine sjetonger, når han kom til bordet. Slutt å gi sjetonger til han. Han har tjent 2000 siden starten. Det bra. Ja, jeg har fått litt av startet. Du netto pluss gjennom dagen. Ja. Jeg fikk et skikkelig bra tips av Leite her I sted. Ja. Når du vinner, vinn mye. Når du taper, tap lite. Ja, det høres ut som et veldig bra tips. Ja. Følg det fremover nå, ja. Så du klar for dag to. Ja. Hallo, Løke. Du var bløffe, Espen. Hallo, hallo. Ja, hvordan gikk dette? Skal du bløffe igjen, eller? Kamera jo ikke her nå, men du har fått sett. Ja, men de har ingen... Jeg sier ikke til noe til noen. Vi går til 10.000. A race to 10.000. 10.000. Vi snakker engelsk. Nei, det jo på NM. Vi på Norgesmesterskapet. Jeg tror hun skjønte det ut fra skjøtongen som han hadde på bordet også. Vi ser hvordan dette her går da. Men jeg var glad for image og gammel. Du har blitt bløffespen nå. Bløffespen, ja. Det var mange som kalte meg. Ja, og det... Jeg synes det fortjent. Det betaler seg. For nå kaster han der Stein Aldo. Må vise. Yes. Så vinner du. Knallhard bløffe han. Ja, den vet det blir dyrt, vet du. 8-9 knekkonger dobbelt, så det ikke så verst. Det ikke den verste hånda jeg har sett I kveld. Nei, absolutt ikke. Det går an å spille PLO med sånne hender. Skulle ønske jeg å fikk ut del sånne hender. Can we give her some hands like that as well, please? Yeah, cool.
You know, girls keep together. Stay together. Girl yes. power. Girl power. Lo, det et rart spill. Noen får veldig gode hender, andre får dem ikke. Noen klarer å få mye valuta ut av det, andre ikke. Men sånn nå en gang pokeren. Det blir veldig spennende å se hvem som kommer videre til dag 2.